Stille i salen. Ja. Vær så god, Per. Takk. Jeg skal nå ta dere med inn i en ny dimensjon, så hvis alle finner fram 3D-brillene som ligger under setene deres, så begynner vi. Seriøst. Vi skal alle dø. Døden. Når som helst forsvinner vi. Mørke. Kulde. Vi skal alle dø. Zoom!